Hallo Jon, når du kommer ned fra tomten, det er liksom 200 meter til å kjøre. Skal vi se. Kjør ut på den der veien i nabolaget. Fine, flotte hus. Ja. Kjører nedover her. Jeg tror det er ganske easy. Her er Kiwien. Og her er det da ute i hovedveien som leder til Steinsviken. Og så er du on the highway da videre. Da faen hvor den skolen ligger i, men den er vel nedi her. Så ikke får bot av dette her, det vet jeg ikke. Her tror jeg er Monsters hver barnehage de har bygget, eller en barneskole, eller whatever. Jeg vet da faen. Ja, det ser ut som barnehage. Sånn. Og der er den her gigantskolen. Så det er jo egentlig helt konge.